Hallo folkens, velkommen til en ny video. Og i dag skal jeg ha en question, Q&A på Snapchat. Og jeg har prøvd å filme denne videoen to ganger nå, og det er så mye tekniske problemer at det sletter ned, liksom jeg åpner Snap, og så får jeg liksom ikke svart på det, fordi så jeg beklager for dere som jeg har åpnet, men ikke får svart på videoen. Jeg beklager så mye. Men ja, jeg er bare skikkelig deppa nå, men jeg skal ikke sitte her og bable om det, så vi kan egentlig bare begynne å åpne de snapene. Hvilken julebord får du mest julestemning av? Love you. Hilsen Elena. Hva er det du liker aller best med julen? Åh, hun har sett. Så Nikki spør, hva liker jeg mest med jula? Jeg har bursdag ganske nærme jul. Jeg har 3 dager før jul, så det er sånn, det er ganske koselig, for da har jeg på en måte noe å glede meg til 3 dager etterpå, for da er jul og får gaver. Men liksom, noen ganger så får jeg sånn julegaver og bursdag samtidig. Det er shit. Men det jeg gleder meg mest med jula, er egentlig den samhold, eller det tilværelsen, eller det å være sammen med familien da, det synes jeg er kjempekoselig. En TV-serie, hva vil du ha valgt? Love you! Åh, Cindy spurte om hvilken person jeg hadde vært hvis jeg en TV-serie, liksom, en person jeg hadde hvis jeg var en TV-serie. Oh my god, I'm so fucked up today. Nei, vet du hva? Jeg vet ikke faktisk, det var så mye jeg ville vært. Ser det på Adventure Time, og ville vært en av Adventure Time-karakterene. Synes de er jævla kule. De er... Hei, vi er bare lukte på. Du kan komme tilbake igjen, siden jeg går for Thailand. Du høres veldig snill ut. Og den, så ja. Og så glemte jeg å si at jeg elsker vloggen din, og jeg elsker videoen dine. Det er veldig gøy å se på det. Jeg prøver jo å bli kjent med mest som mulig, men det er ganske vanskelig med tanke på at jeg er ganske en offentlig person, der jeg får ganske mange etterspørsmål om å bli kjent. Ja, selvfølgelig, jeg elsker å bli kjent med dere. Jeg synes det er kjempekoselig. Og det med å komme i Bergen, jeg har faktisk planlagt å ha en stor meetup, men jeg vet ikke hvor det skulle være, og hvem som kunne komme. Det er litt sånn, men jeg har jo tenkt å dra til Bergen med venninne en gang, så kanskje jeg skal ha en meetup da. Så jeg skulle nevne 3 ting som popper opp i hodet mitt. Ja, det er mat, kylling og ris. Det var det. Hashtag Asian life, ok? Og da avslutter jeg med Ylva sitt spørsmål. Hva synes du om de gamle tullevideoene? De som ble lastet opp i 2012 og sånt? Ja. Åh, de er så flaue. Vet du hva? Jeg blir egentlig ganske flau å snakke om det, men samtidig så synes jeg ganske... Samtidig synes jeg det er ganske gøy å gå tilbake i tid og se utviklingen og hvordan jeg utvikler meg som en person gjennom årene. Jeg har liksom... Ja, jeg vet ikke. Det er awesome. Så jeg beklager at denne videoen ble skikkelig messed up, fordi alt er tullet med PC-en min og... Åh, ja. Husk å gi denne videoen en thumbs up for mer videoer i uka, og jeg er super glad i dere. Ha det!